Så nevrotikeren fortrenger følelser og rydder på overflaten for å for på en måte en slags symbolsk flukt fra sitt eget indre indre kaos eller indre følelses følelsesliv. Dette skjer jo med alle mennesker har disse forsvarsmekanismene i seg, men jo mer vi oppmerksom på det, jo mer vi kan identifisere det, jo større sjanse det for at vi kan koble inn mindset, reflektere over oss selv og invitere flere følelser inn. Akseptere de, la de være der, så vil de gå. Når vi stenger de ute, så vil de komme til å jage oss rundt i livet på en eller annen måte. Enten vi nødt til å rydde hele tiden, eller vi jobber døgnet rundt, eller vi begynner å drikke, bare rett og slett for å unngå følelser. Da kronifiserer lidelsen seg og symptomene seg. Det vanskeligste for oss er å håndtere motstridende følelser. Så mitt eksempel der er hvis jeg har gjort et eller annet gærent på jobb, eller ikke gjort jobben min godt nok, og sjefen min kommer da og konfronterer meg med dette, så kan det være, ofte så er det fordi jeg sier ting som ikke sykehuset eventuelt kan stå inne for da. Hver gang jeg snakker om politikk som jeg fikk lov til å snakke om religion, jeg fikk lov til å snakke om politikk. Kona mi som sier at jeg ikke får lov til å snakke om religion, og det sjefen her som sier at jeg ikke får lov til å snakke om politikk. Så hvis jeg likevel gjør det, så driter jeg meg som regel ut. Og de gangene jeg har gjort det, så har sjefen kommet inn og sagt at det du sa der og der, det du gjorde der og der, det støtet de og de, og det er helt uprofesjonelt å snakke om politikk i jobbsammenheng. Og da kommer jeg i en vanskelig situasjon, for da blir jeg litt provosert, så jeg må få lov til å si min mening, så blir jeg litt sint. Samtidig så får jeg en ekstrem skyldfølelse, for jeg skjønner at jeg kan ikke si min mening når jeg er på jobb og alt. Folk kan ikke gå rundt og si meningen sin i hytt og gevær. Det er i hvert fall ikke når man er på jobb, man kan gjøre det privat. Nå får ikke jeg lov privat heller da. Så jeg har jo ingen steder å snakke om dette. Men uansett da, når sjefen kommer inn, så er det mange ting som skjer der, fordi at jeg våger ikke å egentlig si tilbake til ham, har jeg tross alt sjefen min, så det er litt vanskelig å gi uttrykk for sinne overfor ham, for han står i en posisjon til meg og tenker at jeg kan jo få sparken hvis ikke jeg oppfører meg ordentlig overfor sjefen. Nå kan man jo ikke få sparken i sykehuset, man får bare en annen stilling, som gjerne er høyere opp i systemet. Så det å oppføre seg bedritent kan lønne seg faktisk, men du blir bare tatt vekk fra mennesker da. Du blir bare satt bak skrivebordet og sånn i steden, eller så får du nattevakter. Da er det minst mulig folk du trenger å omgås. Men uansett da, jeg har en slags respekt for ledere, ikke sant? Han er lederen min, jeg kan ikke uttrykke direkte det jeg føler, så jeg får både skyldfølelse, jeg blir sint, jeg er litt flau, jeg skammer meg litt, masse drittfølelser på en gang, og det er det som er vanskelig å håndtere. Det er når masse drittfølelser som er ofte motstridende kommer inn i oss på en gang, at vi mister mindset, og at vi på en måte bare fanger seg av følelsene. Og i mitt tilfelle så er jeg en nevrotiker, så jeg fortrenger de. Så når han har gått ut av kontoret, og jeg ikke har fått sagt hva jeg mener om det, og ikke har fått sagt at jeg er både litt sint, og jeg beklager, jeg får ikke sagt egentlig noe som helst, for jeg skal i gruppeterapi om 10 minutter, så bare fortrenger jeg hele driten. Og så går jeg videre som om ingenting har skjedd. Konsentrerer jeg meg om det jeg skal på jobben. Pass på å ikke snakke om politikk og religion. Og når jeg kommer hjem den dagen, så er jeg urolig. For da har jeg kanskje glemt det som foregikk på morgenen i dag. Jeg har kanskje glemt at sjefen kom inn på kontoret mitt og sa dette om som han var misfornøyd med. Så når jeg kom hjem, så har jeg bare en følelse av uro. Og uro er følelser uten språk. Uro, angst, alt dette er følelser uten ansikt. Vi vet ikke hva det er for noe. Det bare ligger og plager oss på en eller annen måte. Og når man da ikke orker, for det er slitsomt å gå inn i disse følelsene, emosjon, følelser, emosjon betyr bevegelse, det er indre bevegelse, da vil det komme bølger på vårt indre landskap, vi blir nesten sjøsjuke av det. Emosjon, bevegelse skaper friksjon, det tærer på oss. Så mange av oss prøver å organisere livet vårt på den måten at vi føler minst mulig, for det virker på en eller annen måte behagelig, men samtidig så blir livet ganske flatt og grått, og vi får symptomer. Så det beste man gjør når jeg kommer hjem da, er jo rett og slett å gå gjennom dagen og finne ut av hva er denne uroen. Begynne å leite innover mindset, i stedet for å se utover, så bør jeg begynne å kikke innover.
jeg begynner å sette meg og studere mitt eget indre landskap, så ser jeg om jeg får tak i noen av disse følelsene som har oppstått i løpet av dagen. Nevrotikere som meg gjør ikke det, så de kikker utover i stedet. Hvordan kan jeg fjerne denne følelsen av uro? Skal jeg begynne å drikke? Nei, det har så mange bivirkninger. Jeg tar jo støvsuger. Fordi at jeg sikkert urolig fordi at det er så mye støv i huset. Så da kan jeg gjerne støvsuge hele huset, kanskje vaske det ned, for å tenke at det er på grunn av denne uryddigheten rundt meg at jeg er så urolig. Så det hjelper på en måte å rydde rundt meg for å skape ro inni meg. Når jeg har gjort det, så setter jeg meg ned i sofaen, så er jeg fortsatt urolig. Det hjelper ikke, det hjelper bare der og da. Det hjelper kanskje en time, men så er det tilbake igjen. Jeg har unngått noe, jeg er fortsatt på flukt fra meg selv. Disse følelsene må komme fram på en eller annen måte, og jeg kan kikke innover og begynne å sortere de, eller så kan jeg gripe en anledning som byr seg, fordi kona mi kom hjem litt for sent, og jeg skulle hatt bilen, og så kan jeg kjefte på hun fordi hun kom litt for sent hjem. Og da kommer ting litt i balanse, for da kommer følelsene fram. Da får jeg uttrykt sinnet mitt, samtidig som jeg får denne skyldfølelsen, og dette var ikke på en måte sagt det jeg skulle, eller gjort det jeg skulle, det kan plasseres på en annen. Og kona mi har da kommet for sent hjem med bilen, det er bare 5 minutter, men likevel, dette er en gyllen anledning til å skape en slags balanse. Hun overtar følelsen av skyld, beklager, skulle tenkt meg om, skulle komme tidligere hjem med bilen, jeg kan være sint. Og på den måten så får alle de følelsene i meg, de får et ansikt, og jeg plasserer det utenfor meg selv. Jeg tar ikke ansvar for det, jeg gir det til andre. Og da driver vi og forpester andre med vårt eget uavklarte følelsesliv. Det er også da vi er over i de primitive forsvarsmekanismene. Da er det når vi merker følelsen, jeg tar den fram igjen, men jeg orker ikke ha disse følelsene selv, så jeg plasserer de utenfor meg. Og jeg skaper en scene i mitt eget liv hvor disse følelsene utspiller seg utenfor meg selv. Og på den måten blir du skilt. Da har du mistet mindset. Du klarer ikke å se dine følelser til ansvar for dem. Du er dem. Du kaster dem ut på andre folk. Og du ryker uklar med de menneskene du har rundt deg. Du oppfattes ikke som noe spesielt godt medmenneske. Du oppleves som litt krigersk, litt skyldfordelende, litt vanskelig å være rundt, og på den måten så ødelegger du relasjonen din til andre mennesker. Så psykoterapi eller selvutvikling vil nesten alltid da være å tåle og forstå følelsene dine i mye større grad, sånn at vi klarer å opprettholde gode relasjoner til andre folk. Det jeg burde gjort selvfølgelig er at jeg burde satt på pause, dette nå er jeg urolig, uro er følelser uten ansikt, jeg må finne et ansikt på disse følelsene, jeg må se det, jeg må tåle det, jeg må akseptere det, og så må jeg kanskje snakke med kona mi om det og fortelle at jeg har hatt en drittdag, det og det har skjedd, jeg føler utrolig skyldfølelse i forhold til hva jeg har sagt om det og det, jeg vet at jeg krenka en fyr, jeg tror jeg ringer den og sier unnskyld. Det kan være en måte å gjøre på i stedet for å krangle om bilen. Men hvis jeg klarer det, så er det fordi at andre mennesker rundt meg har vist, har lært meg mindset, har ansporet meg til å kikke innover når jeg blir følelsesmessig påvirket. Og selv om jeg ikke har hatt det tidligere i livet mitt, selv om jeg vokste opp uten det, så kan det være at vi her og nå i livet vårt kan begynne å kikke innover. Og det er det terapi handler om, det er det selvutvikling handler om. Så det er aldri for sent. Vi kan alltid begynne å kikke innover. Det gjør vi i psykoterapi, vi gjør det i mindfulness og meditasjon, vi gjør det når vi skriver dagbøker, når vi tenker gjennom dagen, hver gang vi beskriver oss selv så står vi litt utenfor, men det handler om å gjøre den mest mulig objektive betraktningen av det som foregår på innsiden. Som regel så er vi litt fanget av det. Vi må skape den avstand som skal til for å tåle følelsene.